Jeg skal snakke litt i dag om brukermedvirkning i stort, og egentlig to ting. Både brukermedvirkning, hvordan vi forsøker å gjøre dette, og det som er viktig for oss, det er å sikre god brukeropplevelse. Så kan jeg jo legge til at jeg er jo sånn sett ingen ekspert på ytelsene våre, og kan kanskje heller ikke svare godt nok opp rundt spørsmål dere har. Rundt f.eks. AAP eller andre ting, men ønsker jo å bare presisere at det faget som vi utøver i Nav, det handler om å bringe innsikt på bordet. Altså forstå situasjonene som brukerne våre står i. Så jeg skal snakke litt om hvordan vi sammen med brukerne våre jobber med tjeneste- og produktutvikling. Og så har jeg forstått det sånn at vi kan gjerne ta spørsmål til slutt, men hvis det er noen som reagerer underveis, så må du også bare stoppe meg. Det er ikke noe problem. Så jeg tenkte jeg skulle bare begynne med egentlig et spørsmål til meg selv. Altså, hvorfor skal vi i det hele tatt inkludere brukerne våre i tjeneste- og produktutvikling? Og det spørsmålet har jeg lyst til å besvare gjennom et eksempel som jeg syns er ganske graverende, og det er dette. Dette er en føljetong, en sak som har versert en del i mediene. Og det er jo da saken om den såkalte Helseplattformen, som man har investert veldig mye penger i. Grunnen til at jeg trekker det fram, det er at dette kunne ha vært Nav, og langt på vei er det også Nav. Fordi det er slik vi også har jobbet. Helseplattformen er jo et gigantisk system som man tenker skal passe for alle. Og i dette tilfellet så har jeg trukket fram et skjermbilde som dukket opp på NRK, som jeg syns var ganske provoserende. For her skylder man altså på brukerne for at over 16 000 brev ikke kom frem. Og essensen i denne saken er jo egentlig at man har begynt å tenke seg en løsning, kjøpt det man trenger, og egentlig aldri invitert eller inkludert brukerne i et tett samarbeid rundt hvordan dette skal fungere. Så i moderne tid så er det veldig sjelden vi hører om sånt, men allikevel. Dette var situasjonen som også Nav var i fram til for ikke så veldig mange år siden. Da jobbet vi også på den måten. Vi bygde store, dyre IT-prosjekter som kunne ta flere år å bygge. Og fram til man så et behov for noe, til man var ferdig, så var kanskje til og med teknologien man bygget det på, enten utdatert, eller brukeren hadde fått smarttelefon. Og hvordan man bruker digitale tjenester, har endret seg veldig. Utenforskap er liksom nøkkelordet for meg her. Dette er det motsatte av et sunt menneskesyn. Så er det jo sånn at vi også har våre utfordringer, og ut ifra det jeg har sett og hørt, både gjennom samtaler med dere, men også av kollegaer, så er det klart at utfordringene våre treffer sårbare brukere. Men jeg har med et annet eksempel, og det eksempelet jeg har med, det er det vi oppdager gjennom måten vi jobber på. Det som jeg skal si litt mer om etter hvert, som da handler om brukermedvirkning og designmetodikk. Så gjennom vårt innsiktsarbeid så kommer vi over enkeltpersoner eller grupper som sitter i ganske krevende situasjoner, som gjør ordentlig vondt. Når vi ser hvordan de blir eksponert for våre tjenester. Det eksempelet som jeg skal vise dere, er dette. Vi oppdaget at en gutt på bare 12 år satt og oversatte tekster på nav.no til foreldrene sine som ikke snakker norsk. Det er jo et veldig stort og sammensatt problem i seg selv. Saken er jo trist, men det som blir ekstra alvorlig, og som blir veldig bekymringsfullt, det er jo hvis man går på nav.no, og selv om eksempelet jeg skal vise dere nå er noe vi har fjernet, så kan man jo støte på ting man ikke forstår noen ting av. Dette er et eksempel på en av de tekstene som vi selvfølgelig har ryddet opp i for lenge siden, men som var helt reelt hentet fra nav.no for en del år tilbake. Og jeg leser høyt, sånn at dere kan høre det. Det kan ikke innvilges bidrag til særlige utgifter dersom engangsutgiften er lavere enn satsen for forhøyet bidragsforskudd.
Og det at vi kan påstå at dette er godt norsk, eller dette er lett å forstå, er jo egentlig umulig i seg selv å forstå. Dette er en del av dimensjonen som det faget jeg jobber med har som hovedansvar å rydde opp i. Det å eksponere brukere for ting som ikke gir mening. Det å eksponere brukere for opplevelser som tar fra de muligheten til å ta selvstendige og gode valg, vil vi til livs. Jeg tenkte jeg skulle si litt om medvirkning i Nav, og så vil jeg jo veldig gjerne også ha muligheten til å diskutere litt med dere sånn i etterkant også. Mulighetsrommet for å være påkoblet. I Nav, Nav som ble etablert i 2006, så ble dette med brukermedvirkning lovfestet. Det ble bestemt at det skulle opprettes et brukerutvalg, både på sentralt nivå på direktoratet, regionalt ute hos fylkene og lokalt i alle kommunene. Og dette er også noe som vi har nedfestet i Nav-lovens paragraf 6, hvor det står at Arbeids- og velferdsetaten skal sørge for at representanter for brukerne får mulighet til å uttale seg i forbindelse med planlegging, gjennomføring og evaluering av etatens tjenester. I tillegg så er det sånn at medvirkning i Nav er også forankret gjennom flere også internasjonale konvensjoner. Og herunder det som heter konvensjonen om rettighetene til personer med nedsatt funksjonsevne, artikkel 4, hvor det står at i arbeidet med å utvikle og gjennomføre lovgivning og politikk som tar sikte på å gjennomføre denne konvensjonen, og i andre beslutningsprosesser som gjelder spørsmål knyttet til mennesker med nedsatt funksjonsevne, skal partene aktivt trekke inn og rådføre seg inngående med mennesker med nedsatt funksjonsevne, også barn med nedsatt funksjonsevne, gjennom de organisasjoner som representerer dem. Og det er et viktig punkt som jeg har lyst til å egentlig bare streke under, som absolutt er viktig for alle organisasjoner å forholde seg til. Det partssamarbeidet som man egentlig legger til grunn her, som er veldig viktig. Og så er det jo sånn at begrep brukermedvirkning, det brukes litt ulikt. I vårt fag så snakker vi ofte om brukersentrert produkt- eller tjenesteutvikling, og så kan man mene ulike ting med det. Men i vårt tilfelle så er brukermedvirkning et mangfoldig begrep, og har en rekke ulike definisjoner, og i en stortingsmelding, nummer 34/1996-199, dette ble veldig spesifikt, men kapittel 7.3.8 defineres brukermedvirkningen slik. Brukermedvirkning vil si at de som berøres av en beslutning eller er brukere av tjenester, får innflytelse på beslutningsprosesser og utforming av tjenestetilbud. Og dette er viktig for meg å snakke om, fordi det sier noe om at NAV for eksempel, og veldig mange andre også offentlige etater, har jo egentlig ingen reell konkurranse. Fra tidligere karriere så har jeg jobbet i det private næringsliv, og man er svært forsiktig med å passe på brukerne sine, fordi det også ofte er ens inntektskilde. Så det her er ting som vi jobber med å påse at står svart på hvitt, og gjerne kan henges opp. Så er det vanlig også i brukermedvirkning å snakke om at man har noen nivåer av dette. Med brukermedvirkning så har man gjerne tre nivåer, da, som er individ, tjeneste og systemnivå. Og på individnivå så handler det om at den enkeltes rettigheter og muligheter til å ha innflytelse på sitt individuelle støtte- eller behandlingstilbud. Og det betyr at den enkelte skal påvirke da forhold som gjelder seg selv og egne behov. På tjenestenivå innebærer det at brukerrepresentanter inngår i et likestilt samarbeid med fagpersoner fra tjenesteapparatet. De er aktivt deltakende ved utveksling av kunnskap og erfaringer for å endre behandlingstilbud og tjenester. Dette er et sånt partssamarbeid som vi har med flere organisasjoner, og som vi rådfører.
Og i mange tilfeller blir ting løftet inn i dette, som vi kaller da sentralt brukerutvalg, før vi går i gang med interne prosesser. Og et eksempel på det er jo da når vi kommer til brukervirkning på det vi kaller systemnivå, som er en arbeidsform hvor brukergrupper og organisasjoner involveres i planlegging av tiltak og tjenester som har allmenn betydning, og da deltar i råd eller utvalg på styringsnivå. Når jeg da snakker om sentralt brukerutvalg, så er det da en rekke organisasjoner og foreninger i Norge som er representert. Ledes av ei som heter Martine, som er leder for Mental Helse Ungdom. Og hun har eget kontor her hos oss i Oslo, og går ofte i gangene her. Jeg skal koble akkurat det jeg snakket om nå til faget brukeropplevelse, og da det som er vårt område, som er design, for å sette dette i en kontekst. Det er jo sånn at design er jo et begrep. Man har kanskje ulike assosiasjoner til det begrepet, så jeg tenkte jeg skulle snakke litt rundt det først. Fordi det er sånn at design ofte tenkes på som form og farge. Så de klassiske forestillingene jeg ofte møter, eller vi ofte møter, det er jo at en designer er en person som får ting til å se fint ut. Og så er det langt på vei tilfelle. I en av disiplinene våre som kalles grafisk design, så er det helt riktig. Det er kjernen i faget. I tjeneste- og produktutvikling, som er en relativt ny gren i Nav, så er design noe helt annet. Her er vårt hovedansvar å sørge for at det som utvikles, er med utgangspunkt i brukers behov. Og det gjør vi gjennom å snakke med, intervjue og teste ulike ideer på mennesker som skal bruke tjenesten. Og det er den eneste måten man kan verifisere at brukeren finner fram og forstår tjenesten, altså ofte i kontekst av språk, og at den er til nytte for dem. Og et eksempel på det er jo nettopp den teksten jeg viste dere innledningsvis, som selvfølgelig ikke er til nytte for noen. Og med designmetodikk så sikrer vi, eller jobber med, å sikre brukervennlige løsninger, enten det er fysisk, altså i det fysiske rom. Det kan være alt fra skrankehøyde til brev fra oss. Analoge eller digitale tjenester. Med analoge så kan man jo tenke på for eksempel å ta kontakt med oss på telefon, for eksempel. Designere er opplært i å balansere dette, etter brukerbehovet som vi snakker om, med forretningsbehov. Og med forretningsbehov så mener jeg egentlig det som er over oss, som vi må forholde oss til. Nav-loven, Stortinget, departementet, alle disse tingene som påvirker oss, som er veldig, veldig krevende. Alle juridiske begrensninger som ligger til grunn. I korona for eksempel så klarte vi å på relativt kort tid å automatisere veldig mye saksbehandling, eller deler av saksbehandlingsprosessen. Det er en krevende prosess å lykkes med, fordi det ligger veldig, veldig mye juridiske føringer. Så det betyr jo at en designer jobber jo da sammen med all annen fagkompetanse som er nødvendig. Det er teknologi, det er forvaltning, det er juss, det er veldig mange elementer som skal inn i den tverrfagligheten for å lykkes med dette. Så kjernen i det faget jeg representerer, det kan man si, er innsiktsbasert og datadrevet samskaping med brukeren i sentrum. Og når det er på plass, så kan man jo også legge til at vi gjerne da får ting til å se fint ut også, men det er ofte en lang prosess i forkant. Og så er det sånn at for å lykkes med dette, så har vi valgt å bygge opp i stedet for å sette ut.
Tidligere så har NAV brukt veldig mye midler på konsulenter og konsulenttjenester. De siste 5-6 årene så har man hatt en endring i NAV, hvor dette er kompetanse som man har satset på. Også for å si det veldig enkelt, fordi det er viktig at vi eier våre egne problemer. Vi har også foretatt en stor intern organisering rundt det som kalles livshendelser, som ikke er noe nytt, som EU har jobbet med i veldig mange år. Og for å bare sette det i kontekst, så er jo for eksempel pensjon er jo en livshendelse. Det vil jo forhåpentligvis inntreffe før eller siden for min del også, men sidegrenene av dette, for eksempel i et område som heter familie hos oss, alvorlig sykt barn, det er en livshendelse som dikterer at vi forstår rekkevidden av hvor komplekst og alvorlig det er for de som står i det. Derfor har vi i vårt fagmiljø, som er design, også en rekke spisskompetanser, og det skyldes rett og slett at vi trenger ulik type kompetanse for å skape gode brukeropplevelser og tjenester under hele brukerreisen. Og en viktig grunn til det er jo at det er veldig sjelden en brukerreise begynner og slutter med NAV. En bruker har gjerne kommet fra et sted, skal kanskje videre, er avhengig av flere instanser. Om det er Altinn, eller Helse Norge, eller fastlege, eller sykehus, så er det ulike elementer som spiller, ikke alltid på lag, men som er en del av et sammensatt bilde. De fleste hos oss jobber derfor i veldig tverrfaglige team, eller i prosjekter med andre for å jobbe med dette. Og jeg skal ikke kjede dere ihjel, men jeg tenkte jeg skulle si litt om de ulike rollene våre. Vi har da tjenestedesignere som hjelper hele organisasjoner til å forstå helheten i tjenestene og brukerens møte med tjenester. Og dette er på tvers av digitale og fysiske kontaktpunkter, sånn at vi jobber med mye mer enn Nav.no for eksempel. Vi har også systemorienterte designere som hjelper organisasjoner med å se på hvordan ulike deler av systemet fungerer, eller ikke fungerer, samlet sett. Vi har også noe vi kaller for policy-designere, som bruker sin designkompetanse for å faktisk være med på å forbedre politikk eller beslutningsprosesser, hvor nettopp det å eksponere livshendelser og problematikk gjennom innsiktsarbeidet vårt er utrolig viktig for å få de rette beslutningstakerne til å forstå. Vi har også design-researchere som er sosialantropologer, som bidrar til at NAVs tjenester skal utvikles databasert eller kunnskapsbasert, og har vitenskapelige metoder i bunnen. Dette er en relativt ny gren hos oss. En annen ny gren hos oss er innholdsdesign, som også jobber innsikts- og behovsbasert, men som jobber med å sette på plass riktig innhold i riktig kontekst, som skal løse utfordringene for brukerne sine. Brukerne våre. Også en veldig ny del hos oss. Produktdesign er en veldig sentral kompetanse, som også er veldig ny, som er med på de digitale utviklingstrinnene. I tillegg til visuell design, som jobber mer i grensesnittet mot brukeren, og selvfølgelig universell utforming, hvor vi har langt på vei et av de bedre fagmiljøene i Norge, bygd opp de siste årene, som leder an i arbeidet med inkludering. Og så lurer jeg på om det dukket opp et spørsmål nå. Jeg fikk i hvert fall en sånn notification, så hvis du sier fra, Trude, hvis det er noe underveis. Ja, jeg tenker vi kan samle det opp, og så tar vi det etter på når du er ferdig med foredraget. Ja, det skal jeg gjøre. Det som er viktig for oss er jo at når vi jobber brukersentrert, så jobber vi metodisk med det. Altså vi jobber med problemløsning. Og det handler basically om å klare å identifisere og løse et problem før man bygger noe. Altså man forstår brukerens behov før man for eksempel går til innkjøp av helseplattformen. Og vi har et brukersentrert metodisk verktøy som egentlig sørger for at sluttbrukeren er de vi ønsker å snakke med, ønsker å komme i kontakt med. Den innsikten i de behovene, ønskene og konteksten er veldig avgjørende for at vi skal forstå.
Og målet er jo samskaping, at løsningene gir verdi og forbedrer opplevelsen. Så ligger det selvfølgelig mye kreativitet og innovasjon i faget vårt også, hvor vi prosessleder. Og ikke minst det tverrfaglige, som ofte strekker seg utenfor NAV med andre samarbeidspartnere. Dette kan kanskje bli litt voldsomt å gå inn i, men det er en metodikk for alt. Og det jeg har lyst til å si for å forenkle dette, dette handler om, og som det står nederst, å bygge den riktige tingen før vi bygger ting riktig. Det er utrolig viktig. Veldig mye av det NAV sliter med, er gamle, store systemer. Det eldste IT-systemet NAV har er fra 1976, heter Infotrygd, og går fremdeles. Det koster veldig, veldig mye penger å drifte dette. Og vi jobber hele tiden med å komme oss ut av disse gamle systemene. De er bygget på en helt annen tid, med et helt annet tankesett, og kanskje også et helt annet menneskesyn. Så fra 1976 og til i dag så har vi heldigvis lært veldig mye. Og det å ha denne brukersentrerte tilnærming i bunn for det vi gjør, er vi veldig glad for at vi har fått til. Så det handler om å åpne opp og forstå. Når vi sier det, så er det rett og slett å snakke med brukerne våre. Jeg kan si litt om hvordan vi gjør det etterpå, men det er noe som gjennomgående følger oss i all utvikling. Så forenklet sett så kan man jo si at design jobber med å forstå gjennom researcharbeid, snakke med brukerne våre. Så lenge før vi gjør noe som helst utviklingsarbeid, eller programmerer noe som helst, eller bygger noe som helst, så lager vi skisser på løsninger. De tester vi også. Og så går vi inn i en leveransefase som er kontinuerlig. Og det kan se veldig enkelt ut, men jeg kan legge til at det er veldig komplisert. Det ser egentlig sånn ut. En hvilken som helst prosess er ganske rotete. Og det er fordi at vi beveger oss mellom å forstå kvantitativ data, altså målinger, data, hvor lang tid en bruker på et søknadsskjema for eksempel, versus den kvalitative innsikten som vi gjør med hele tiden, observere, snakke med, intervjue og brukerteste. Det gir oss veldig mange målinger som vi bruker når vi tar beslutninger, men jeg kan jo understreke at vi lever i ofte i en høy grad av usikkerhet rundt disse tingene. Den beste måten å kvalitetssikre er allikevel å teste det på og sammen med brukere, for å sikre at den forståelsen og ikke minst at vi har i det hele tatt nærmet oss inn i å løse det riktige problemet, er verifisert. Og hele tiden så har vi brukere med oss i dette arbeidet. Jeg skal gi dere et veldig kort eksempel på hvordan det fungerer digitalt i dag. Dette er jo et skjermbilde fra en av sidene på NAV.no. Og det dere ser her er jo da foreldrepenger, engangsstønad og svangerskapspenger. Og denne dimensjonen av NAV og delen av ytelsene våre er jo heldigvis noe som har blitt mye bedre med årene. Det er kanskje noe av det som fungerer aller best. Og det dere ser litt ned på siden her er en sånn liten firkant, hvor det står «Skal du søke foreldrepenger?» Og en liten tekst som sier «Vi forbedrer vår tjeneste knyttet til foreldrepenger, og hører gjerne dine tilbakemeldinger. Bli med på en kort prat». Denne kan vi legge ut på NAV.no, og sånn sett komme i kontakt med de brukerne våre innenfor de ulike områdene. I dette tilfellet så heter dette produktområdet familie, som har ansvar for akkurat denne tjenesten. Og sånn sett kan vi rekruttere brukere til samtaler med oss gjennom videomøter eller fysiske møter. Og det eneste brukeren trenger å forholde seg til, det er dette. Der kan en bruker da velge dato og tid for en prat som måtte passe for vedkommende. Og man kan foreslå en dato, et klokkeslett, og så skriver de ned postadressen sin, godtar da samtykke, og så kan vi gjennomføre et oppsatt videomøte med dem. Dette er jo en liten del av alt innsiktsarbeidet vi holder på med. Dette er bare den digitale biten av det.
Dette er gjerne begrenset til for eksempel 45 minutter, og vi tester kanskje en konkret tekst eller en skisse til en løsning. Men allikevel, noe så bagatellmessig som dette er noe jeg har jobbet med i 4 år for å få til, siden jeg begynte i Nav. Det er utrolig mye komplekst lovverk som er til hinder for oss for at vi skal få lov til å snakke med brukerne våre, dessverre. Og personvern og GDPR er jo selvfølgelig da det store hindret for at dette her er naturlig for oss. Så 3,5 år har det tatt å bare få realisert noe så enkelt som dette. Og for å sette det i kontekst av når jeg snakker om designfag og prøver å på en måte forenkle det til noe som kanskje gir mening, så er det slik at jurister hos oss, de opplever en slik brukertest, en samtale vi har med en bruker for å teste en skisse til et innhold, som like sensitiv som saksbehandling. Og det har tatt meg 3,5 år å få til å forstå at dette er en litt annen kontekst. Dette er ikke en samtale hvor vi skal utveksle sensitiv data. Allikevel, selv om det ikke er dekkende nødvendigvis for hva dere som medlemsorganisasjon er opptatt av, så vil jeg si at det er en stor innovativ verdi for oss allikevel. Fordi i 2022, for bare 2 år siden, så vi at vi hadde færre enn 200 slike brukermøter i året. Og det er ikke godt nok. Nå sitter det over 160 produktteam i Nav og jobber kontinuerlig med å forbedre Nav.no. Og de kan sette opp slike brukertester og brukermøter hele tiden. Og det er en transformasjon i hvordan det brukersentriske fungerer hos oss, slik at vi klarer å sikre den brukermedvirkningen, i hvert fall i den digitale tjeneste- og produktutviklingen vår. Og så skal jeg være den første i dette webinaret til å innrømme at Nav har en lang vei å gå. Det er, vil jeg si, kontinuerlig, i hvert fall ukentlig, saker hvor brukerne våre kanskje blir utsatt for feilbehandling, eller ikke får sin sak vurdert på riktig grunnlag, eller brukeropplevelsen er for dårlig. Eller Nav rett og slett ikke har gjort kanskje en tilstrekkelig jobb, eller ting tar for lang tid. Og til det så vil jeg bare si at det gjør selvfølgelig vondt, men vi er i en veldig, veldig stor endringsprosess, som jeg tror på enkelte områder kan ses og kanskje merkes og oppleves, men på andre områder har større avhengigheter til at bare dette med brukermedvirkning eller vårt fag klarer å påvirke. Det er kanskje politiske prosesser, det er kanskje større ting, det er kanskje juridiske ting, regelverksendringer som må på plass. Men jeg tror at det å eksponere reelle brukerhistorier til de som sitter og beslutter, er en utrolig viktig ting. Historien om den 12 år gamle gutten som sitter og oversetter tekster på Nav.no til foreldrene sine som ikke snakker norsk, bruker jeg så ofte jeg kan for å minne folk på at det er en kompleksitet i enkeltmenneskers liv som vi ikke kan sitte på et kontor og prøve å forstå. Og så er det sånn at Nav har siden opprettelsen i 2006 også påtatt seg store skal jeg si for noe teknisk gjeld, egentlig. Systemet vårt fra 1976 er bare ett av veldig mange eksempler. Men vi har inntil nylig jobbet med store, dyre saksbehandlings- og IT-prosjekter som vi jobber kontinuerlig med å også komme oss ut av, som er utfordrende, det kan jeg også si. Som krever at vi jobber på en annen måte, som krever at saksbehandlerne og veilederne våre også må jobbe på en annen måte. Og sammen med de, så må vi kanskje gjøre grep som ikke bare utfordrer oss teknologisk, men også juridisk. Så har man jo gått også dit at det er ikke mer enn i
2019-2020 at de store endringene kom i denne metodikken og måten å jobbe på. Vi ser at fremdeles er dette en stor organisasjon som tar lang tid å snu. Det er veldig mange ting som endres, eller som må endres i Nav, som er krevende av natur. Så er det sånn at ikke bare vi, men også andre i offentlig sektor, ser jo det at vi må gjøre mer og mindre i fremtiden. Det er en utfordring. Vi får stadig budsjettkutt. Vi må klare å løse flere oppgaver på et mer redusert budsjett. Her jeg jobber, så merkes det veldig godt. Og det er klart at det gjør også sitt til at det å jobbe treffsikkert blir viktigere. Og for å sette det i en kontekst av kanskje noe positivt, så betyr det i hvert fall at vi kan ikke risikere å bygge feil. Vi er nødt til å bygge riktig. Og for å bygge riktig, så må brukerne våre involveres i det arbeidet, slik at vi vet at vi løser de riktige tingene. Jeg vil så si litt om ambisjonene våre også, som jeg ikke vet om dere er kjent med, men i våren 2022 så besluttet NAV en ny virksomhetsstrategi. Og det er et målområde for 2030. Og 2030 er ikke lenge til. Denne strategien har tre viktige ambisjoner, som jeg personlig fra mitt fagståsted synes er veldig spennende, som beskriver da den ønskede fremtidige situasjonen for brukerne våre, arbeidsgivere og samfunnet i 2030. Og så er det i tillegg selvfølgelig en intern ambisjon også. Det første, det handler om å mobilisere arbeidskraft i et arbeidsliv i stor omstilling. Det er jo på en måte på mange måter slik NAV, jeg tror veldig mange har et forhold til NAV som noen som ønsker å få folk i arbeid, men å forstå denne omstillingsbiten og forstå kompleksitet i arbeidsliv, at man går inn og ut arbeid, det er kjernen i det vi prøver å løfte opp. Det er ikke bare å sette seg ned og søke masse jobber og komme tilbake til arbeid, det er en kompleksitet i det. Så er det en dimensjon som, eller unnskyld ambisjon, som går på at alle får penger de har krav på, enkelt og forutsigbart. Den ambisjonen er interessant fordi den handler om at man kanskje ikke trenger å søke på alt mulig. Den handler om at man kanskje skal egentlig få det som utløses av rettigheter. Når vi leser ulike registre og ser at for eksempel hvis jeg hadde blitt far nå, så er det kanskje ikke nødvendig for meg å søke foreldrepenger. Kanskje kan jeg heller få en beskjed fra NAV om gratulerer. Vi har konkludert med at du vil få foreldrepenger, og så kan jeg heller gå inn og endre tidspunkt og oppsett for hvordan det skal se ut. Det mest spennende av disse ambisjonene for vårt fagområde i design i NAV, det er selvfølgelig ambisjon 3. Sammen finner vi løsninger for dem som trenger det mest. Og sammen betyr nettopp det jeg snakket om i dag, brukermedvirkning på ulike nivåer, sammen med organisasjoner og innenfor mitt fagområde, at vi trekker brukeren inn i tjeneste- og produktutvikling, og at vi jobber innsiktsbasert og datadrevet. Det er den transformasjonen som jeg har personlig mest tro på, for at NAV skal lykkes ikke bare med en strategi mot 2030, men at innbyggerne i Norge, uavhengig av livssituasjon og kompleksitet i livet sitt, har en demokratisk rettighet, og at det blir forstått i møte med oss. Den siste ambisjonen handler om egentlig hvordan vi jobber, og er en sånn tverrfaglighet, at vi skal bli flinkere til samhandling. En annen ting som jeg har lyst til å si litt om, som jeg synes er veldig spennende, er jo at man også i disse dager diskuterer innad i NAV mulighetsrommet for å få opprettet en egen avdeling som handler om brukeropplevelse, hvor vi skal ta fatt på dette med brukermedvirkning og brukeropplevelse innenfor flere aspekter og løfte det opp, slik at dette kan være noe som noen også skal ha ansvaret for. At brukerens sak er representert rundt bordet til vår direktør Hans Christian Holte. Og dette er noe Hans Christian Holte, vår direktør i NAV, har hatt som ambisjon om å få til siden han trådte inn i stillingen sin i 2020, hvis jeg ikke husker feil. Som er veldig spennende. Så det å ansvarliggjøre oss selv på den måten, det synes jeg er veldig spennende. Og ambisjonene for en sånn
Et sånt ansvarsområde for oss, det heter at avdelingen skal bidra til å skape bedre, mer helhetlige og effektive brukeropplevelser på tvers av Nav-kanaler, tjenester og produkter, både i de digitale, analoge og fysiske brukermøtene, og få den helhetsopplevelsen på plass. For på innsiden så er det veldig mange som har ulikt ansvar og ansvar for ulike ting. Avdelingen skal også bidra til å skape bedre brukeropplevelser på tvers av sektorer og hjelpe brukeren å navigere i Nav-systemet. Det synes jeg også er veldig spennende, fordi med et ansvar for en brukers opplevelse av for eksempel våre ytelser eller tjenester, så innbefatter det også at vi er nødt til å samarbeide mye mer med alle andre i offentlig sektor som inngår i en brukers brukerreise, da, som vi kaller det. Så jeg håper jo å krysse fingrene mine for at vi kanskje kan bli mer ansvarliggjort. Slik at det som jeg ofte pleier å snakke om, som er designs rolle, å være brukerens advokat, blir løftet opp, og at vi også blir ansvarliggjort for at vi får bedre brukeropplevelser i Nav. Så, tusen takk. Det var mitt lille innlegg i dag. Jeg håper ikke jeg har pratet hull i hodet på dere, og ta gjerne direkte kontakt med meg også hvis dere har noen spørsmål til det jeg snakket om i dag. Eller hvis det er andre ting vi kan snakke om. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Det var veldig interessant, og det er veldig oppløftende å høre at det fokuseres så mye på brukermedvirkning. Det har kommet to spørsmål. De har egentlig det til felles at en del av det de spør om handler om hvordan får dere med de sykeste brukerne. Det er mange kronisk syke som bruker NAV. Og vi vet jo for eksempel med ME så er jo hva skal vi si, 3/4 har problemer med å forlate hjemmet, og de har store kognitive problemer med konsentrasjon og korttidsminne. Og det er en som skriver her at hun er for dårlig, hun ville aldri ha klikket på den ta en prat, for det hadde hun ikke orket. Men hvordan sikrer man da at de brukerne, at man kjenner til deres behov og tilfredsstiller dem? Jeg synes det er et veldig godt spørsmål, fordi dette er jo på en måte det jeg viste i dag, er jo en del av vår måte å komme i kontakt med brukere på. Vi har jo også andre måter å komme i kontakt med brukere på, og det er jo gjennom samarbeidet vi har med organisasjonen i det som heter sentralt brukerutvalg, som du og jeg skal snakke litt om etterpå, Trude, et svart tid, hvor man nettopp kan få løftet denne problemstillingen, fordi organisasjoner som dere da, som jobber utrettelig for å løfte denne type problemstillingen må bli hørt, og dette er det jeg kaller et sånt grunnleggende livssyn. NAV må ha det. Vi må forstå det at vi kan ikke lage gode tjenester til alle digitalt. Det er i seg selv ikke godt nok. Digitalt utenforskap er jo et begrep i seg selv, og det handler ikke om for eksempel min tante på 76 år som synes at bank-ID er blitt digitalt og vanskelig. Det handler om at tjenestene digitalt ikke er tilrettelagt godt nok, med alternativer for eksempel. Sånn at vi er jo veldig interessert i vårt fagmiljø å komme i kontakt med organisasjoner som belyser dette. Og det er også noe som vårt fagmiljø på universell utforming er veldig, veldig, veldig opptatt av. At dette er ikke en fullgod løsning for å sikre brukermedvirkning i det hele tatt. Så både dette fagmiljøet innenfor universell utforming og dette partssamarbeidet med alle foreningene er to viktige sånne nøkkelpunkter for at vi skal forstå. Jeg kan ikke liksom få rost dere godt nok da, for å ta kontakt med meg og snakke med meg, fordi det er nettopp det arbeidet du gjør der, Trude, som jeg tenker er utrolig viktig. Så denne historien jeg fortalte i stad om en 12 år gammel gutt som har oversett tekster på Nav.no som er håpløse til foreldrene sine, er like alvorlig som de som ikke kan møte oss digitalt. Og i de tilfellene så vil jeg jo gjerne prøve å forstå, og vi må være rustet til å være nysgjerrig for å finne ut av hva slags mulighetsrom kan vi tilby for de som ikke kan delta digitalt, eller de som vi eventuelt da, må være åpne for å kunne besøke også, hvis det er ønskelig. Og det gjør vi gjerne. Så vi reiser gjerne ut og møter folk, og dette er jo sosialantropologene våre, som er vant til den slags type menneskemøter og gjør det, som er trent i det. Og det fungerer kjempefint for oss.
Og da må man bare legge til rette for at det blir en god opplevelse, hvor man kan møtes på en god måte. Så der er jeg bare også veldig nysgjerrig og vil lære, egentlig. Da har vi en plan, holdt jeg på å si. Vi bidrar. Jeg tror veldig mange gjerne vil bidra hvis de får en arena hvor de kan bidra uten at det koster dem for mye når det gjelder helse og den lille energien man har. Og Det er det én. vil vi også, Trude. Absolutt. Ja. Du, men jeg lurte også på en ting. Fordi du, altså det sies jo mange ganger i presentasjonen din at man skal lytte til brukerne. Det er veldig bra at man blir lyttet til, men du nevnte at man også skal få innflytelse. Og jeg sitter med en opplevelse som jeg opplevde som litt vanskelig selv, fordi vi i ME-foreningen fikk tilsendt et dokument som skulle inngå i Navs kunnskapsbank, Trygdemedisinske kunnskapsbank. Vi kom med en mengde innspill. Ikke et eneste et av dem ble tatt i følge når dokumentet blir publisert. Så hvordan sikrer man at man ikke bare blir hørt, men også faktisk får innflytelse? Jeg tror jo altså det jeg snakket om nå blir jo veldig sånn demokratisk, alle kan delta, vi rekrutterer fra Nav.no og så videre. Men jeg tror jo veldig på det organisatoriske arbeidet som dere gjør. Og her viser du til et eksempel hvor det ikke har fungert. Så en av de tingene jeg har lyst til å snakke med deg om, er jo blant annet dette samarbeidet vi har som heter Sentralt brukerutvalg, hvor organisasjonen er representert. Og her mener jeg å huske at man møtes i hvert fall 5 ganger i året. Og for vår egen del så måtte vi ta, eller velge å ta dem, og vi har jo lovfestet det, vår egen organisasjonsutvikling, da, som heter NAV 2030, inn hit og diskutere det med medlemmene i Sentralt brukerutvalg før vi diskuterte det internt. Så jeg tror jo veldig på den måten å påvirke på. Så det jeg er litt nysgjerrig på, det er jo i hvor god, eller hvor stor grad dere er representert inn her. For det tror jeg er viktig, for dette vet jeg er et forum som også Hans Christian Holte da, har møtepliktig. Han er i alle disse møtene. Og det som er nytt og spennende for vår del, er at vi har også fått plass der, og har til og med fått dobbeltstemme. Så vi som liker å tenke at vi er brukerens advokat, vi er jo trent opp i å jobbe empatisk. Vi har muligheten til å sitte rundt det bordet og også være med på å løfte brukersaker opp hit. Og jeg syns jo det er veldig leit å høre, da, jeg må jo si det, at når dere nedlegger masse arbeid, eller først og fremst så blir de invitert, så nedlegger dere masse arbeid, og så blir de ikke tatt med. Jeg har ingen forklaring til hvorfor det skjer, og jeg har ingen forståelse for hvordan noe sånt kan skje i det hele tatt. Og hvis det er greit for deg, Trude, så tar jeg det videre internt og snakker med bl.a. Sentralt brukerutvalg om det, for det syns jeg er det er jo et hån mot mennesker som nedlegger veldig mye tid. Det setter jeg veldig stor pris på. Tusen takk skal du ha. Jeg har et siste spørsmål fra meg. Hva skal jeg si, jeg er jo dette med design, jeg er jo utdannet som arkitekt selv, så jeg har jo jobbet litt med det. Ja. Og jeg satt her og tenkte at du sier at det er 160 grupper som jobber med design. Nei, unnskyld, 160 produktteam. Og det er ikke alle her som har designer, altså, ikke i det hele tatt. Nei, men blir ikke det da en utfordring å samtidig gjøre at det er et felles design på, altså et gjenkjennelig og felles design på det dere lager? Det er kjempeutfordrende. For en stund tilbake siden, 5-6 år siden, så begynte vi på et såkalt designsystem for Nav, som er åpent og tilgjengelig for alle å se, som heter Aksel. Så hvis man f.eks. går inn og googler Nav og mellomrom Aksel med KS, så vil det komme inn til det som er egentlig en stor plattform for hvordan vi jobber med produkt- og tjenesteutvikling, digitalt, vil jeg merke. Og der vil man finne det vi kaller designsystemet vårt. Og det er helt ned på komponentnivå, knappenivå, håndstørrelser og farger. Alt ligger tilgjengelig der.
Og det er den måten vi gradvis har begynt å forbedre hvordan ting ser ut og oppleves helhetlig. Og ikke minst forbrukerne våre, som ikke bare går inn ett sted, men kanskje avhengig av ulike deler av Nav. Utrolig viktig. Så der har vi fått på plass et eget team som heter Team Aksel, som bare jobber med å forbedre og videreutvikle dette. Slik at alle de 160 timene som jeg nevnte, kan bruke egentlig byggeklossene fra dette systemet. Og så setter de opp ting slik at det skal se mer og mer likt ut, da. Men her også har vi en vei å gå. Vi har jo altfor mye innhold på nav.no i dag som ikke er tilstrekkelig bra nok, og som vi jobber med å fase ut. Flott, da tror jeg vi har vært gjennom det. Det er bare hun ene som har hun, der sier jeg. Det er flest kvinnelige ME-pasienter. Det kan godt være en han også, dette her. Nevner at det finnes et datasystem hvor man kan ta video av skjermen, hvor dere da kan se hvordan en bruker benytter nettsiden, Ja, samtidig det er som helt riktig. brukeren har mulighet til å kommentere. Er det et verktøy som dere kunne tenke dere å bruke? For det vil jo også være en ting som vil gjøre det enklere for ja, selv syke mennesker å gi innspill. Er det noe dere har tenkt å bruke? Ja, jeg beklager, jeg tror det datt ut litt. Ja, det er helt riktig. Vi har faktisk et sånt verktøy fysisk hos oss i Fyrstikkalleen i Oslo. Det er en egen såkalt testlab, og den har med blikksporing. Slik at vi kan se hvor på skjermen øynene til brukeren hele tiden beveger seg. Og det gir oss et datasett som er helt fantastisk, fordi vi ikke bare ser det er blitt klikket på en knapp. Nei, vi ser faktisk hvor krevende det er for brukeren å skulle scrolle gjennom masse tekst. Være usikker, for man er usikker med blikket, og hvordan øynene jobber. Det gir en tilleggsdimensjon til å forstå hvordan vi kan forbedre tjenestene våre, som er fantastisk. Den riggen er fysisk hos oss i Fyrstikkalleen i Oslo. Vi prøver å finne ut av hvordan vi kan få nok budsjetter til å drifte den, for å være helt ærlig med deg, Trude. Så faget vårt i Nav, selv om det er ganske nytt, blir ikke fullt ut forstått og verdsatt selv internt. Så vi har en god posisjon nå, føler jeg, foran en mulig ny organisasjonsutvikling, hvor vi får brukt disse verktøyene enda mer. Og i hvor stor grad vi kunne ha reist ut og møtt brukerne med den teknologien, det tenker jeg er en diskusjon som vi trodde dere som forening og vi kunne hatt. For det er mange ting som hjelper oss i å forstå hvor dårlige tjenestene våre er, når vi har et fysisk møte. Det er noe med å observere, lytte, se tiden mennesker bruker, og se ikke minst hvor man beveger øynene, som er verdifull data for oss. Så det vil jeg veldig gjerne snakke mer med deg om. Det gjør vi gjerne. Da tror jeg vi er kommet til veis ende for det webinaret vi har i dag. Så tusen Det kan takk vi skal du gjøre. ha. Ok. Takk skal dere ha.